Nesten 300 norske artister har skrevet under på et opprop mot at Israel skal få delta i Eurovision Song Contest i Malmö i mai. Ja, de mener NRK bør ta ansvar og legge press på EBU som arrangerer konkurransen. Slik startet det israelske bidraget under fjorårets finale i Eurovision Song Contest. Hey, you don't like the way I'm talking, hey. Men Israel bør ikke få stå på scenen under årets finale i Malmö, mener nærmere 300 norske artister. Karpe, Aurora og Sondre Justad er blant artisterne som har skrevet under på oppropet, der det står at Israels brudd på folkeretten blir normalisert når det ikke får konsekvenser. Artist Marte Valle er en av initiativtakerne bak oppropet. Vi etterlyser et tydeligere etisk og moralsk standpunkt fra NRKs side, der NRK er med på å løfte dette inn i den europeiske kringkastingsunionen. Underholdningsredaktør i NRK Charlo Halvorsen svarer slik NRK har gjort siden debatten og demonstrasjonene begynte. NRK er en allmennkringkaster som ikke kan gå for eksempel en kulturboikott av et land på egen kjøl, så det står jo fremdeles. Israels deltakelse i konkurransen er et tema i flere europeiske land. Den islandske kringkasteren RUV har sagt at de er usikre på om Island kommer til å delta i finalen i Sverige hvis Israel skal stå på samme scene. EBU, som arrangerer finalen, sier fortsatt at det er uaktuelt å utestenge Israel, fordi dette skal være en ikke-politisk begivenhet som forener publikum over hele verden gjennom musikk.